Sissel har nå hatt et foredrag om psykiske vansker hos lett utviklingshemmede og ferdigheter, som er et kjempeviktig område, som vi ser veldig med å klare å deskifrere i klinikken. Ene og hva er det andre? Så det er viktig tema blir tatt opp, og som Sissel sa, så er det lite om det fra før, sånn at det å begynne å dykke ned i og se på det er kjempeviktig. Sissel har jo stått for en forskning som på mange måter er banebrytende, fordi at det er jo nesten en gruppe det nesten ikke er forsket på, og i hvert fall ikke i forhold til disse problemstillingene her. Jeg tenker jo, opponenten sa det jo, her er jo nytt, og det er hun som vet mest om det her, på en måte. Det stemmer nok. Sånn at det er jo artig at det er forskning i Trondheim, Norge, lille Norge, liksom, som bidrar til fagfeltet og hjelper oss å forstå en gruppe som kanskje ikke har vært forsøkt å forstå, da, egentlig, i veldig lang tid. Så det er veldig bra. Sånn nyslått stopper.